Kjære spormedlemmer, sykepleiere og andre med interesse for psykisk helse og rus. Hjertelig velkommen til dette videoseminaret. Dette videoseminaret har vi utviklet i samarbeid med faggruppe for migrasjonshelse og flerkulturell sykepleie i Norsk Sykepleierforbund. Og nettopp for vi har samarbeidet om tematikken migrasjonshelse knyttet til psykisk helse og rus. I dette annerledes året har vi som faggruppe måtte finne andre tiltak for å nettopp kunne oppfylle et av våre formål, faglig utvikling og kompetanseheving. Derved har vi utviklet en egen YouTube-kanal, hvor vi lanserer ulike foredrag og ulike faglige tilslag. Det er vi veldig glad for at vi har fått til. Og for å sette det hele i gang, så har vi fått første nestleder i Norsk Sykepleierforbund, Silje Naustvik, til å si noen ord. Hun vil si noen ord om viktigheten av kompetanse og kunnskap knyttet til migrasjonshelse, også i andre deler av helsetjenesten, enn bare psykisk helse og rus. Hjertelig velkommen, Silje. Ordet er ditt. Tusen takk for invitasjonen. Jeg vil gjerne starte med å fortelle en historie fra min egen hverdag som sykepleier i møte med en terminalpasient og hans familie. Og det er det jo egentlig ingenting spesielt med. All den tid å møte mennesker som skal dø er en ganske viktig del av hverdagen for oss sykepleiere. I tillegg var det jo en lindrende avdeling, så døden var i grunnen en ganske godt integrert del av arbeidsoppgavene våre. Og som sykepleier så bruker vi jo all vår kunnskap om den terminale fase for å behandle og lindre og trøste, og legge til rette for en verdig død. Men det som gjør at jeg likevel vil trekke frem den historien, det er at denne pasienten hadde bakgrunn fra Somalia. En eldre herremann, en samlende person i familien, en viktig religiøs leder i lokalsamfunnet. Og vi var i villrede om hvordan vi skulle lindre hans smerter, fordi det var veldig vanskelig å tolke, om hvordan vi skulle ta vare på hans familie, om hvordan vi skulle kommunisere, fordi vi ikke hadde tilgang til tolk, og vi hadde ikke kunnskap om kultur, religion, tradisjon og språk. Men heldigvis så hadde vi et tydelig sykepleiermandat, et tydelig ståsted, en utøvelse av faget vårt, og det var våre yrkesetiske retningslinjer. Fordi vi vet at grunnlaget for all sykepleie er respekten for det enkelte menneskes liv og iboende verdighet. Og retten dermed også til forsvarlig hjelp og omsorgsfull hjelp. Men realiteten er jo at det er ikke alltid nok å ville gjøre godt. Man må også kunne gjøre godt. Og for å gjøre det så må man ha kunnskap og kompetanse. Og i en multikulturell verden og et flerkulturelt Norge, så er det viktigere enn noensinne. Vi har en flerkulturell befolkning, og verden har kommet til Norge. Per 1. januar 2019 så var det faktisk nesten 1 million innbyggere i Norge som var enten innvandrere selv, eller som var født i Norge med 2 innvandrerforeldre. Og det utgjør 18% av Norges befolkning. Og vi møter alle på pasienter med en annen kulturell bakgrunn enn oss selv. Og da trenger vi kunnskap om vår egen kultur, men også om andres. Det grunnleggende er forståelse og respekt, men også anerkjennelse av andre menneskers forskjellighet. Dere som er her nå, dere utgjør jo førstelinja i samfunnet og i tjenesten. På gata, i kommunen, på institusjon og i hjemmene. Og som organisasjon så er vi helt avhengig av signalene fra dere, både for å bidra til å videreutvikle fagområdet migrasjonshelse og politikken vår på dette. Så i 2016 så gjennomførte NSF et rådslag om migrasjonshelse. Og deltakerne det var sykepleiere på ulike nivå i helsetjenesten, som jobbet med eller forsket på og underviste om migrasjonshelse. De trakk fram 3 viktige ting. De pekte på behovet for mer kompetanse blant sykepleiere om migrasjon generelt, og kanskje migrasjonshelse spesielt.
De sa også at kommunikasjon og tolkebruk en hovedutfordring. Og deltakerne I rådslagene pekte på sykepleierens rolle I blant annet smittevern og folkehelsearbeid overfor migrantgrupper som viktig å synliggjøre. Og nå jo kanskje det siste punktet særlig viktig med tanke på den pandemien vi står midt oppi I Norge og I verden. Men samtidig så kunne vi lese I Aftenposten for 14 dager siden, eller det blir vel lenger siden, at innvandrere har vært overrepresentert blant de smitta helt siden pandemien startet. Halvparten av pasientene som innlagt med covid-19 siden juni utenlandsfødt. De tallene omdiskutert. Noen mener at de ikke burde vært laget, at de kan bidra til stigma, og andre mener at de kom for sent, og at de kan redde liv. Jeg tenker at det viktig informasjon. Fordi pandemien treffer oss ulikt. Noen mer utsatt enn andre, herunder innvandrerbefolkningen. Og innvandrere klart overrepresentert blant både smittede og sykehusinnlagte. Og som sykepleiere så arbeider vi med folkehelsa I både de akutte somatiske tjenestene og med den psykiske helsa. Vi må bidra og gi hjelp, og vi må bidra til å forebygge stigma og redusere psykisk stress. I befolkningen generelt, men også I de sårbare gruppene. Men for meg så handler ikke det bare om flerkulturell kompetanse. Det handler like mye om kunnskap om hvilken sosiale forhold som påvirker helsa vår. Altså den sosiale gradienten I helse. Og det tenker jeg et veldig viktig perspektiv. I en tid der gapestokk og lister over hvem som og ikke smitta sirkulerer I sosiale medier. Overskrifter som at innvandringssmitten bekymrer, fulgt opp av FRP's Jon Helgheim på politisk kvarter dagen etter, som sier at det gjør noe med sårbarheten I en krise når en stor del av befolkningen ikke bryr seg, farlig retorikk, og det gjør at vi ikke kommer nærmere å løse de virkelig store utfordringene. Nemlig, hvordan skal vi sørge for at alle har lik tilgang på helsetjenester, uavhengig av kjønn, klasse, utdanning, bosted og etnisitet? Min kollega I forbundsledelsen, Kai Øyvind, han skrev for en tid tilbake et innlegg I sykepleien på bakgrunn av en UKOM-rapport, undersøkelseskommisjonen for helse- og omsorgstjenestene. Og den rapporten den omhandlet en ung kvinne, Hanna, som mistet livet sitt på akutt enhet innen psykisk helsevern. Og obduksjonsrapporten den konkluderte med at hun døde av medikamentforgiftning. Der var det mye som gikk galt. I tillegg til at Hanna var alvorlig psykisk syk, med en lettere utviklingshemming, så hadde Hanna minoritetsbakgrunn. Hanna snakket morsmålet sitt I store perioder, noe som utfordret kommunikasjonen og samhandlingen. Hanna hadde mye uro, engstelse og forvirring. Og de pårørende de opplevde dårlig kommunikasjon, manglende samhandling, og de beskriver at forholdene under behandling var svært uverdige. Jeg tenker at historien om Hanna viser hvor galt det kan gå. En serie av feilvurderinger og manglende kompetanse, både faglig og kulturelt, ender altså opp med at en ung kvinne mister livet. I en SINTEF-rapport fra 2017 om sykepleiernes rolle og oppgaver blant sykepleiere, så ble de spurt om hva de særlig trengte mer kunnskap om. Og pasienter med minoritetsbakgrunn var en av hovedfunnene. La meg komme tilbake til den terminale pasienten og hans familie som jeg snakket om helt innledningsvis. Jeg og vi manglet helt grunnleggende forståelse for hans verden, for hvordan han kommuniserte smerte og sorg, hvordan de organiserte familie og nettverk, for hvilken mat, musikk og ritualer som var viktig for han og hans nærmeste når han skulle forlate livet. Og slike møter, det utfordrer oss. Og det utfordrer at vi skal klare å gi god sykepleie.
hvor mer sårbare pasienten hvor viktigere det at vi sykepleiere tar ansvaret for å innhente kunnskap som gjør det mulig at vi skal gi både god og likeverdige helsetjenester til alle. Da må vi styrke vår kompetanse i alle ledd, i alle deler av tjenesten. Om migrasjonshelse, om innvandrerbefolkningen, om minoriteter, herunder også vår egne samiske befolkning. Og som sykepleier så min oppgave å se det enkelte mennesket. Både de som roper høyt, og de som mer lavmælt. De som står i fare for å gå under radaren. Og det kan jo være språkbarrierer, geografiske forskjeller, økonomi eller kultur, religion eller andre forhold. Og det skal, og det må være en del av den grunnleggende sykepleierfaglige kompetansen, som et fundament i våre likeverdige helsetjenester. Jeg håper at dere fortsetter å utfordre og inspirere sykepleierforbundet i vårt arbeid med tema migrasjonshelse. Og ikke minst den psykiske helsa. Det vil være minst like aktuelt i årene som ligger foran oss. Tusen takk for meg og lykke til med seminaret.